da jeg ble spurt om å gjøre musikken til Kardemomme by, så fikk jeg jo litt hakaslepp egentlig, fordi at det er såpass stort for meg da, som har en lang tradisjon. Der kom de, ja. Se deg bare! Må ikke bare stoppe deg! Jeg bare fulgte til dere, Anders. Og jeg har jo mye, veldig mye respekt for både Egner og historien. Det er i ryggraden til alle nordmenn. Og det å gjøre noe med det, det gjør jeg med ærefrykt. Altså, når man skal rearrangere en sang, så har man jo den samme melodien, samme teksten. Og det er det man har. Pluss at man har jo en følelse av hva det her er, med at man... Jeg kjenner jo til melodiene fra før og sangene og sånn. Men det jeg gjør er at jeg... For det første så hører jeg ikke på originalen. Jeg heller tenker hva var det jeg husker fra jeg var liten da jeg hørte på den. Så det er viktig for meg å være fornyende, men allikevel beholde det gamle. Hvor buksa mi? Hvor skjorta mi? Hvor munnspillet mitt med fire toner i? Hvor Jespers hatt? Hvor ditt og datt? Hvor pungen som jeg hadde fire kroner i? Jeg sikker på jeg hadde den i går. Og så tenker jeg at de tingene som kanskje er mest naturlige å endre på er liksom svingen i låta. For eksempel her i Kardemomme er det veldig godt å bo. Det er liksom en måte å gjøre det på, men så kan det ram pam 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 pam. Det er jo da å rearrangere da. Lager du nye instrumenter, du lager en ny time og følelse, og men melodien og teksten er den samme. Det å jobbe med det her er bare, det føles nesten litt uvirkelig at jeg liksom skal få lov til det. Det synes jeg er litt uvirkelig da.